Søndag 27. mai, klokken 19.30 i Grieghallen, får vi altså høre Edvard Griegs klaverkonsert i A-moll, opus 16. Spilt tradisjonen tro av Bergen Filharmoniske Orkester. Vi skal også få høre gjennombrudsverket til årets festspillkomponist Sofia Gubaidulina. Fiolinkonserten som hun har kalt Offertorium. Solist, ingen ringere enn mannen som dette verket ble inspirert av og skrevet til, fiolinlegenden Gidon Kremer. Noen verk blir jo stående som bauter gjennom århundre. Kanskje Griegs A-mollkonsert og Gubaidulinas fiolinkonsert er slike verk. Ikke bare på grunn av verkets størrelse eller de kvalitetene de har, men fordi sånne verk representerer noe som er større enn seg selv. Jeg mener, hvilke andre verk er det man kan kjenne igjen kun etter én akkord? Så Grieg, han var jo ganske smart når han skrev klaverkonserten i en alder av 25 år, for han skriver seg liksom inn i en tradisjon, inn i musikkhistorien. Han dediserte klaverkonserten til den norske pianisten Edmund Neupert, som også urfremførte verket. Og bare tenk på hva det når en solist, en verdenssolist, tar med seg klaverkonserten rundt i hele verden og spiller den. Hva det gjør for verkets resepsjonshistorie. Og Grieg bruker jo hele klaviaturet bare i åpningen av denne klaverkonserten. Sant? Solisten skal briljere. Og på Griegs eget flygel, oppe på Trolløven, så er den første akkorden. Det er siste tangent på hele klaviaturet. Nå er de mer moderne flyglene litt større. Men her bruker han altså hele klaviaturet. I dette motivet som er så kjent, sant? Siste tangent også. Så du får brukt instrumentet 100% bare for de første taktene. Men andre sats, det er jo min favoritt. Begynnelsen, når pianisten kommer inn der etter den nydelige orkestersoloen, så begynner han med én tone. Og så en vakker melodi med en sånn ornament på toppen. Sant? Men hva gjør han for? Disse tonene i piano, de dør jo. For å støtte denne fallebevegelsen, så lager han en sånn bølge oppover i venstre hånd. Så støtter den tonen. Og sånn motbevegelse. Som krusninger på vann. Krusninger. Det er veldig vakkert, synes jeg. Grieg visste hva han gjorde. 113 år etter A-mollkonserten skriver Sofia Gubaidulina sin aller første fiolinkonsert. Hun sier at den skal ha blitt til hun hadde tatt taxi sammen med Gidon Kremer. Hun var da en stor beundrer av denne store fiolinisten. Hun var selv ganske ukjent, mens han var et verdensnavn. Og han hadde sagt til henne, men skriv en fiolinkonsert til meg. Hun hadde tatt den på ordet, og hun sier selv om denne fiolinkonserten at det er som om hun den er inspirert av han, men også til han, og at hans spillestil er liksom bakt inn i uttrykket i musikken. Så hva er likt mellom fiolinkonserten til Gubaidulina og Griegs klaverkonsert? Hva er ulikt? Hva skiller disse to konsertene? Altså på Griegs tid så var solisten skulle briljere, så klaverkonserten utviklet seg gjerne til å bli en duell mellom orkesteret som kraft og solisten som enkeltinstrumentalist, sant? Og det blir en sånn kamp. Og i Gubaidulinas fiolinkonsert så er det mer som om de er på samme lag. Orkesteret er ikke
bare akkompagnerende, men som en aktiv medspiller. Og fiolinstemme, noen ganger er den solistisk, og noen ganger er den en del av orkestret. Fiolinkonserten Offertorium tar utgangspunkt i et tema, en melodi som, som også Johann Sebastian Bach brukte i en komposisjon, Das musikalische Offer. Og jeg har funnet denne melodien her. Så denne melodien har en historie. Den ble gitt til Bach. Det var, han ble invitert til hoffet og, av kongen i Potsdam og ble bedt om å improvisere en, en såkalt fuge, altså flerstemmig komposisjon på stående fot over dette temaet her. Og Bach klarte det. Han klarte å improvisere en trestemmig fuge. Men så sa kongen, ja, nå skal du improvisere en seksstemmig fuge. Og da måtte han gi tapt. Men han tok med seg dette temaet hjem, og så skrev han da Das musikalische Offer, som er et verk på, på nærmere 50 minutter for cembalo. Og, og dette temaet, altså, det, det er 300 år gammelt, sant? Og det har trigget Bach, og det trigger også Gubaidulina. Og hun bruker dette temaet gjennom fiolinkonserten. Og det begynner faktisk med dette temaet da, i forskjellige instrumentgrupper. Med denne stigende treklangen. Og så kromatisk nedover. Og så til en avslutning. Og så vokser fiolinkonserten ut fra på dette litt underlige tema. Sant? Det er nesten litt sånn tidløst tema. Sant? Det er en sammensetning av noter som, som ble født for 300 år siden og lever videre gjennom andre komponister. Edvard Griegs pianokonsert i A-moll har vært spilt nesten uten unntak siden starten av festspillet i 1953. Og dette er en veldig fin gest til komponisten som hadde opptakten til festspillet. Sommeren 1898 skulle det være en stor fiskeri- og industriutstilling i Bergen. Og Grieg ønsket å koble seg på denne og lage en stor musikkfest. Og Grieg ønsket å invitere det store gamle orkesteret Konsertgebouw fra Amsterdam. Men komiteen ønsket, nei, de ville bruke orkester fra Oslo i stedet for Kristiania, sant? Og dette var Grieg imot, for han ønsket at bergenserne skulle få høre et sånt skikkelig europeisk orkester og hvilken standard det kunne ha. Så det ble en uenighet mellom Grieg og denne komiteen som førte til at Grieg trakk seg fra hele prosjektet. Og da, samme kveld, så ble det satt en ny komité som var da bak Griegs forslag om konsertgebouw. Og da ble det altså en kjempefestival. Så i månedsskiftet juni-juli 1898 så ble det holdt 6 festkonserter der bergenserne fikk høre dette orkesteret. Og Grieg, det var ikke hans egen musikk som ble først og fremst spilt. Han ønsket at norske komponister, Christian Sinding og Rita Bakke Grøndahl, sant? Elling, og de fikk lov å høre sin egen musikk spilt av et sånt fantastisk orkester. Men han dirigerte også sin egen A-moll-konsert med Agathe Baker Grøndahl som solist. Så denne konserten, den har lange tradisjoner, og det er flott at den blir spilt år etter år i festspillet i Bergen. Søndag 27. mai altså, i Grieghallen, konsert med Grieg og Gubaidulinas musikk, klokken 19.30. Og i forkant av konserten blir det en introduksjon.